De fire av de ti redaktørene for denne rapporten Klima i Norge 2100. Det Inger Hansen Bauer, som er meteorolog, og du er da leder for Klimaservicesenteret. Og så det Stephanie Meyer, som på Uni Research i Bergen, også tilknyttet Bjerknessenteret. Du meteorolog. Og så det Ingjerd Hadeland, Norges vassdrags- og energidirektorat. Du hydrolog. Og så det Jon Neve Nøye Nilsen, som på oseanograf ved Nansen senteret for miljø og fjernmåling, men også tilknyttet Bjerknessenteret. Da har vi laget et opplegg sånn litt kunstig kanskje, ved at jeg stiller noen spørsmål, og så skal dere fortløpende svare, og Inger Hansen Bauer, da skal du svare. Da tenker jeg dere tre andre, dere stiller dere litt sånn på hjørnet der nå. Og så, planla vi ikke det i går? Og så Inger Hansen Bauer, så skal du begynne med å fortelle litt om bakgrunnen. Ja, vi har altså laget en rapport, og det et kunnskapsgrunnlag for klimatilpassning i Norge. Det Klimaservicesenteret som har hatt ansvar for å lage denne rapporten, og vi Klimaservicesenteret, det et samarbeid mellom tre institusjoner, nemlig Meteorologisk institutt og NVE og Uni Research. I tillegg så har vi også bygget på andre krefter når vi har laget denne rapporten, på Kartverket og flere av instituttene under Bjerknessenteret. Så vi har laget den rapporten, og det den egentlig handler om, det jo klimautviklingen hittil i Norge, og hvordan klimautviklingen vil bli fremover. Og så må du dra bare noen av hovedkonklusjonene. Ja, altså først så tenkte jeg altså vise bare litt grann om hvordan temperaturen har endret seg hittil i Norge, og her ser vi en animasjon av temperaturene gjennom mitt liv, årsmiddelstemperaturene. Og de blå årene, det kalde år, de røde årene varme år. Her det sett på avvik fra 1969 til 90. Og vi ser at det har gått litt opp og ned og sånn, og det sånn som jeg husker det, for jeg var liten også. Men fra 2000 og utover så ser dere at det veldig mange røde år og nesten ikke noen blå år i det hele tatt. Og i løpet av de siste 40 årene da, så har temperaturen økt med cirka en halv grad i Norge. Og så hva vi ser videre fremover. Det jo det vi spent på. Og vi har to hovedbudskap. Det første hovedbudskapet, det at under fortsatte menneskeskapte utslipp av klimagasser, så vil Norge fortsette å bli varmere. Vi vil få mer nedbør, mer intens nedbør. Vi vil få mindre snø. Isbreene vil bli mindre. Vi vil få et endret flommønster, mindre smeltevannsflommer, men større og flere regnflommer. Og havnivå vil øke. Og for klimatilpassning, som jo hovedsaken her i dag, så det nok økt nedbør, mer intens nedbør, og de konsekvenser det får for flom og overvann, samt havnivå som vil være de største utfordringene. Jeg vil nevne at altså, disse temperaturendringene ikke å kimse av, og det vil virke inn på økosystemene våre, for eksempel. Men for klimatilpassning så nok dette det viktigste. Så det hovedbudskap 1, og så har vi ett til. Ja, fordi du må jo si noe om det nye her. Ja. Ja, du har et hovedbudskap ja, til. Ja, jeg må ta det. Selv om miljøvernminister har sagt det allerede. Altså, hvor store endringene blir, det kritisk avhengig av hvor mye klimagasser vi slipper ut fremover. Og mindre utslipp gir mindre klimaendringer og mindre behov for tilpassning. Mm. Ja. Og så nemlig så kom det med en rapport i 2009 også. Hva som nytt i denne rapporten? Ja, det er mye nytt og spennende i denne rapporten. Men det viktigste at vi nå har bygget på den siste rapporten fra FNs klimapanel. Og de opererer jo med utslippsscenarioer, og vi skiller nå mellom forskjellige utslippsscenarioer. Her ser dere hvordan utslippene av klimagasser har økt hittil fra 1960 og utover til 2011, målt i gigaton karbon per år. Disse klimascenariene, der har vi et høytet som sier at vi fortsetter å øke utslippene omtrent i samme takt som vi har gjort hittil. Vi har et middelsscenario som ender opp på omtrent samme verdiene som vi hadde i begynnelsen her i 1960. Og så har vi et lavt scenario som går faktisk ned i null og litt under null.
Og hvis vi bare nå ser på fra disse scenariene ble laget i 2006, så kan vi se på hva som har skjedd der med utslippene. Ups, vi følger altså den røde linjen ganske nøyaktig. Og vi har altså beregnet hvordan alle disse her vil slå ut i Norge så godt vi kan. Dessverre så finnes ikke så mye data for det nederste scenariet, så der har vi bare temperatur og havnivå, men for de andre så har vi mange forskjellige klimavariabler vi har regnet på. Mm. Takk skal du ha, for da skal Stephanie Meyer, du skal overta og fortelle litt om klima. Men vi ble vel enige om at du først skulle si litt om metoden din. Var det ikke sånn? Jo. Ja, det stemmer. Ja, så et spørsmål var hvor sikre er resultatene? Og da kan vi si at resultatene blir sikre og sikre, og datagrunnlaget har aldri vært bedre som i dag. Men selvfølgelig så er en del usikkerhet knyttet til i hovedsak tre kilder. Og det er da for det første de tre utslippsscenarioer. Naturlige variasjoner som vulkanutbrudd, El Niño og La Niña er et eksempel. Og så har vi en del usikkerhet knyttet til klimamodeller, fordi de er rett og slett ikke perfekte. Og hvis vi da ser på resultater fra flere klimamodeller, så får vi en sannsynlighetsfordeling, det den røde kurven. Og størst sannsynlighet har vi her ved toppen, og så tar sannsynligheten av når vi går mot lavere eller høyere verdier. I rapporten så har vi da valgt å bruke 80% av den fordelingen, og det gir oss den røde søylen. Og den mest sannsynlige verdien ligger da på toppen av den røde kurven. Men samtidig så har vi naturlige variasjoner, og modellene er en forenkling av virkeligheten. Og derfor er det fortsatt mulig at virkeligheten ser litt annerledes ut. Og så skal du vise oss da noen av disse beregningene. Ja, og så har vi da regnet oss fram. For eksempel temperaturendringer for hele Norge ved slutten av århundre. For tre forskjellige utslippsscenarier. Rød og høy utslipp, blå og middels utslipp, og den gule var den med ekstreme kutt i klimagassutslipp. Ja, og da ser vi, om vi følger nå de røde søylene, så ser vi en temperaturøkning ved slutten av århundre på 4,5 grader for hele Norge. I Nord-Norge så vil oppvarmingen være enda større med opp til 6 grader. Og så kan vi se på forskjellige sesonger, og da har vi størst økning om vinteren og høsten, og minst økning om sommeren. Og hvis vi da kutter i klimagassutslipp, enten om vi følger da den blå i kurven, så er oppvarmingen dempet, og om vi da følger den scenariet med ganske så lave klimagassutslipp, så er oppvarmingen enda mer dempet. Men samtidig så betyr et varmere klima også mer nedbør. For Norge får vi da opp til 18% økning i gjennomsnitt ved slutten av århundre, om vi da følger den røde kurven. Om vi kutter i klimagassutslipp, så vil den økningen være mindre. Og når vi ser på dager med kraftig nedbør, så ser vi et kart her som viser situasjonen i dag. Så en dag med kraftig nedbør, da kommer på Vestlandet ca. 100 millimeter i løpet av 24 timer. Mens på Østlandet og i Nord-Norge er det mye lavere med ca. 30 millimeter i et døgn. Så det er situasjonen i dag. Og da har vi beregnet endring i hyppighet av slike dager med kraftig nedbør. Og ved slutten av århundre så får vi da en 100% økning for hele landet, og 100% økning betyr her en dobling i hyppigheten.
Samtidig vil også intensiteten øke. Om vinteren så ser vi størst økning i hyppigheten, om våren er det litt lavere, om vi da følger den røde kurven. Om vi kutter i klimagassutslipp, så vil både hyppigheten, økningen i hyppigheten og intensiteten være lavere. Ja, vi ser at det er ganske store utslag på noen av disse søylene, så vi må, jeg tror Inger, vi må snakke litt mer om på en måte hva er det som er sikrest og hva er minst sikkert her. Ja. Ja, for det er helt riktig, det er store forskjeller på usikkerheten, og hvis vi nå tenker oss en akse fra det sikreste lengst til venstre og med det usikre lengst mot høyre, så er det forskjell på forskjellige variabler. Under et gitt utslippsscenario så er konsentrasjonen av drivhusgasser i, eller klimagasser i atmosfæren, det er relativt sikkert. Og klimagassene påvirker nok så direkte temperaturen ved at de forskyver energibalansen. Så det av de klimavariable så er temperatur det sikreste, men så blir det da gradvis mer usikkert. Vi har temperatur, vi har nedbør som er mer usikkert, snø og is enda mer usikkert, og det påvirker jo flomforhold og havnivå som er enda mer usikkert, og det aller mest usikre det er da vind og bølger. Det er også forskjell på usikkerhet hvis man ser på hele, altså hvis man midler over et stort område eller et lite område, sånn at de globale resultatene er sikrere enn de nasjonale, som er sikrere enn regionresultater, som er sikrere enn helt lokale resultater. På tidsskalaer er det det samme, at hvis man midler over lang tid, så får man robuste resultater, mens korttidsverdier er mye mer usikre, sånn at årsverdier er sikrere enn sesongverdier, som er sikrere enn døgnverdier, som er sikrere enn timesverdier. Men sånn, av de klimavariable så er det altså temperaturøkningen som er mest sikker, og særlig hvis man for eksempel ser på sesongbasis, så er det ganske robust. Og da har vi jo hørt at det kan jo være noen positive følger også av temperaturøkning. Ja, det er jo mange som kommer tilbake til dette med at vekstsesongen øker, og det må jo være kjempefint for jordbruket og produksjonen. Og det er klart at det ligger jo muligheter der. Ved et middels scenario så beregnes en 1-2 måneders økning i ganske stort belte inn fra kysten, og når det gjelder det øverste scenariet, skal vi se om jeg får, ja, da fikk jeg bort den, ja. Da er det faktisk hele 2-3 måneders beregnet øket termisk vekstsesong i dette området. Men om vekstsesongen øker om høsten, og det kommer massevis av nedbør, sånn at bonden ikke våger seg utpå med traktoren sin, så er det ikke sikkert han blir så glad likevel. Sånn at det er noe med det å få utnyttet de mulighetene som kommer. Klimaendringen vil dessuten virke inn på dette med fremmedarter og balansen mellom arter, og soppangrep, plantesykdommer, det kan jo også fort endre seg i et endret klima. Sånn at dette her, det er noe som vi mener det kan være muligheter der, men her må det faktisk forskning til for å finne ut om vi kan høste av disse mulighetene, og hvordan vi kan utnytte dem. Jeg er blant de få som leser Nasjonen her i byen, og det er stor etterspørsel etter haglnett nå, ja, allerede. Ikke sant? Ja. Mm. Men du har en plansje også på ekstremnedbør, har du ikke det? Ja. Jo, for dette, det er noe av det som er nytt i denne rapporten, at tidligere har vi bare sett på ned til døgnnedbør, nå har vi også faktisk noen helt ferske resultater på 3-timers nedbør, og det er jo korttidsnedbøren som skaper de problemene som vi har sett mye av de siste med overvannsproblematikk og slike ting. Og vi har nå sett på 3-timers nedbør for 6 forskjellige modeller. Under et høyt utslippsscenario så ser det ut til at den verdien som vi overskrides nå et par ganger i året, den øker med en 20% i medianverdien. Det er ikke så mye mer enn middelnedbøren, men hvis vi ser på en 5-årsverdi, altså den som i gjennomsnitt overskrides en gang hvert 5. år, så beregner vi, gir medianverdien at den øker med nesten 30%, og går vi opp til 200-årsverdien, som er dimensjonerende i en del sammenhenger, så ser det ut til at økningen kan bli opp til 40%. Og dette er jo noe vi har hatt mistanke om, men for første gang så har vi beregninger som underbygger dette. Fint. Da skal vi vel over på snø og isbreer og hydrologen. Ingjerd, kom igjen. Ja. Da skal vi snakke litt om den kalde sesongen, for temperaturen øker og isbreene minker.
Brea generelt, i grove trekk så er de avhengig av to ting. Det er temperaturen om sommeren, når isen smelter, og så er det nedbør om vinter, og da nedbør så kommer så snø om vinteren. Og med auka temperaturer fremover, så vil breene bli mindre. Det har de også blitt i det siste, og hvis en ser på de siste 100 år, så har det vært en trend til minking. Det har vært perioder der de har gått litt frem, men i stort sett i de siste 100 år, så har de blitt mindre. Og dette bildet er fra Briksdalsbreen i Jostedalen, som viser i 1996 hvordan breen så ut da i fronten, og hvordan den da var i 2014. Og dette er jo da noe som rekner med at den breen her vil trekke seg enda lengre opp i terrenget, sånn at breene blir mer i høgfjellet enn det de er i dag, og at de blir tynnere. I Norge så har vi også veldig mange små og tynne breer, og mange av dem vil forsvinne helt, mens de store vil bli tynnere og være mer i høgfjellet. Og når det gjelder snøen, så... Altså, det har hørt at vekstsesongen blir lengre, og det betyr jo, altså, da må jo snøsesongen bli kortere. Og igjen så er jo dette en følge av auka temperaturer fremover. Med høyere temperatur så starter snøsesongen senere, og den avsluttes tidligere. Og da kan du få, spesielt i nord, veldig mye kortere snøsesong, og dette er da tidsperiode med snø på bakken. Så en 3-4 færre måneder med snødekke i nord, 2-3 måneder mindre i Midt-Norge, og på Vestlandet, altså dette her er jo også veldig avhengig av topografi, så derfor er det større forskjell av det, og 1-2 måneder mindre her i sentrale Østlandsområdet. Men i fremtiden, som i dag, så vil du fremdeles ha store år-til-års-variasjoner, så du kan ha flotte vinterdager der alle vil ut i skogen og gå på ski, og så vil du ha kanskje enda flere av disse herrene, eller færre snødager, men også disse der det bare skifører er bare for spesielt interesserte. For spesielt i en periode fremover, så vil vi nok også si at vi da rekner med mer nedbør, så er det jo fjell i Norge der selv om temperaturen øker på vinteren også, så blir det ikke varmt nok til at det regner. Så i enkelte høgfjellsområder så rekner vi med at det blir mer snø, i alle fall noen 10 år fremover. Og så har du noe om flom. Noe om flom, det har jeg, og så da skal jeg begynne med å snakke mer generelt om vatten i elva, hvis du ser over lengre perioder, for nedbøren øker, men spesielt frem til midten av århundret, så ser det ikke ut som at det blir veldig mye mer vatten i elvene, sånn totalt sett over året. For her har du også noe med at når vekstsesongen blir lengre, så blir det også mer fordamping. Så selv om det er mer nedbør, så er det ikke sånn at det nødvendigvis blir mye mer vatten til havet, men mot slutten av århundret så øker det noe. Men det som er størst forskjell når du ser på vatten i elvene, er, og sånn over lengre tid, så er det sesongfordelingen. For på vinterstid, med høyere temperaturer, mindre snø, så blir mer av den nedbøren som i dag kommer som snø, den havner som i elvene, og blått her betyr mer vatten. Så vinter, mer vatten, og sommersesongen så blir det tørrere. I sør en sammenheng med auka temperatur, og i nord i tillegg også at den snøsmeltingen som i dag skjer egentlig på sommeren på Finnmarksvidda, den vil være tidligere, sånn at ja, da blir det automatisk mindre vatten om sommeren. Så hvis jeg da går opp til flommen, så har vi, ja, dette er et flomkart som det kommer til å se flere ganger i dag, som viser endring i de forventede endringer i store flommer i Norge. Og der er det igjen avhengig av hvor du er i landet. I området som i dag er dominert av regnflommer, så rekner vi med at flommene blir større, øker nedbør. Men så har du området der, hvis jeg igjen går til Finnmark, så er flommene der ofte forbundet med snøsmelting, og med mindre snø så blir det mindre snøsmelteflommer. Mens du har området med mer kombinasjon, der du har, ja, det er ikke alltid lett, og du får ikke et veldig godt regionalt bilde her, men ikke så store endringer, men også her, området med mindre flommer i fremtiden. Og i tillegg så har du dette problemet med intense bøye i tettbygde strøk som fører til oversvømmelse. Ja, da går vi videre til havstigning.
Even, du oceanografen da, selvfølgelig. Det kom jo allerede noe I forrige uke, men du skal fortelle, begynne med å fortelle litt hvorfor havet stiger. Ja. Ja, havet det stiger når klimaet blir varmere. Det stiger fordi at isen på land smelter og renner ut I havet. Og det stiger også fordi havet blir varmere og utvider seg på grunn av oppvarmingen. Det de to hovedårsakene. Men det finnes andre mekanismer I havet som gjør at havet fordeler seg og havnivået fordeler seg ulikt over kloden. For eksempel at det ulik oppvarming. Havstrømmer kan endre seg. Til og med tyngdefeltet kan endre seg på grunn av disse endringene. Og de globale fremskrivningene viser det at det forskjellig fra sted til sted på kloden ved høye utslipp. Men I gjennomsnitt over verdenshavene så vil det stige, uansett scenario eller usikkerheter. Det kan dreie seg om stigning fra alt fra 30 centimeter til bortimot 1 meter. Ja, så blir jo havstigningene litt ulike, ulike steder I landet. Ja. Det må du også forklare. Og I Norge det en veldig viktig effekt, nemlig at landet hever seg. De siste beregningene fra kartverket, som går inn I havnivå-rapporten og klimarapporten, gir veldig gode tal på dette. Og det generelle mønstret ser dere her, det stiger ulikt, ulike steder I landet. Og det fordi at under istiden så lå det veldig mye is over Skandinavia og trykte jordskorpen ned. Den isen nå vekke, og jordskorpen prøver å rette seg ut, men det tar tusenvis av år, så det foregår den dag I dag. Og de områdene da som der som det var mest is, de stiger raskere enn de områdene som hadde mindre is. Og da vil dere jo se da at landet stiger minst langs de ytre områdene langs kysten, men mest I indre områder som, eller nærme Bottenviken da, som Oslo og Midt-Norge. Og dette gjør seg gjeldende da når det stigende havet I verdenshavene de skal ta igjen landet vårt da, før vi merker noe på strandlinjen vår. Og projeksjonene som vi har gitt her viser tydelig det mønstret. Du får minst havnivåstigning I forhold til land I de lyse områdene, men mest I de ytterste røde kystområdene. Så for oss så landhevning en veldig viktig faktor for ulikheter I landet. Og det står jo ikke I rapporten, men I Bottenviken blir ikke havnivå økende I det hele tatt. Nei, her skal det gå lang tid, der stiger det jo med en centimeter I året nå. Ja, ikke sant. Men så må du si hvor mye havet kommer til å stige da, dette vet du jo på centimeteren. Ja, millimeter gjør vi jo ikke da, for det som Steffi sa, det usikkerheter og naturlige variasjoner og sånt. Men som jeg sa, det vil stige mest langs kysten, og minst da I disse her områdene som nærme Bottenviken. Et ekstremt eksempel Stavanger da, men som representativ for alle de røde områdene her ytterst. I observasjonene frem til nå så har det ikke skjedd så galt mye. Men fremskrivningene viser, og observasjonene viser også I de siste årene, hvis vi skulle gå inn på det, at det stiger, og at det vil stige uansett scenario, men I varierende grader. Og det sannsynligheter for verdier opp mot 80 centimeter, som sagt, langs kysten vår. Mens Oslo, som det andre ekstreme eksempelet, der landet stiger veldig raskt, så vil det opplevde havnivået, og det som observert, har faktisk sunket I Oslo. Frem til nå, og fremskrivningene, hvis vi følger det høye utslippsscenariet, vil også kunne gi stigning I Oslo. Bortimot en halv meter der også, I verste fall. Ja. Og dette har betydning? Og alle de andre kommunene, vi gir jo verdier for alle kommunene, ligger et eller annet sted I landskapet mellom disse to her. Da. Og så har du noe om stormflor, som jo henger sammen med dette. Det henger veldig mye sammen. Situasjonen I dag, la oss gå til Bergen. Da har du bryggen I Bergen, og der står journalisten og havforskeren og kikker ned på havet. Denne linealen viser kartreferansene. Kajkanten på bryggen ligger på en cirka 1,30. Og vi ser da ned på det vanlige havnivået, tidevannet, det går opp og ned.
som vanligt. Och det visar också observationerna. Observationerna visar ju också att man har högre havnivå än bara det vanliga tidevannet. Och hvis du förenklar den kurven så kan du beräkna hyppigheten av extreme nivåer. Disse extreme nivåene karakteriseres ofte med returverdier. Så for eksempel et 200 års returverdi er jo da det gjennomsnittlige nivået som vil opptre hver 200 år i dag, basert på dagens stormflostatistikk. Grunnen til at vi får stormfloer er at lavtrykk gjør at havet stiger, og vind, som også er en del av stormene, trykker vann inn i fjordene. Disse verdiene her kan du finne, det har kartverket god kontroll på. Der kan du også gå inn, alle kommunene kan gå inn på kartverket, se havnivå og se. Men hva som er fremtiden? Det er ikke, som Inger var inne på, det er ikke grunnlag for å forvente, i hvert fall ikke beregne, noen endring i stormaktiviteten eller stormfloaktiviteten. Så denne stormflostatistikken, den regner med som gitt. Men når havet kommer inn og stiger med for eksempel 50 cm, som er den mest sannsynlige verdien for Bergen, så skjer dette. Følg med på nivåene her oppe. Da vil jo i løpet av århundre alle disse nivåene stige. Og hovedkonklusjonen fra det er at de nivåene som vi beregner og planlegger for i dag, de vil være høyere i fremtiden. Men også nivåer som vi ikke tok med i betraktningen før, svagere, hyppigere stormfloer, vil gjøre seg gjeldende med oversvømmelser over gitte kaikanter. Så det var hovedbudskapet. Og det var det dere hadde forberedt, og så spurte jeg, ja, men vind da? Jeg hadde ventet meg en plansje på det, for jeg har lært det der med varmere, våtere, villere, Inger, og så fortalte dere meg at det der med villere, som henspiller på storm, det er bare tull. Det er altså... Nei, ja, det var mitt ord, ikke ja, ditt. Ja, men det som er... Som, jeg hadde jo denne her usikkerhetsfiguren, ikke sant? Og, så, vinden er jo det, noe av det som vi regner som mest usikkert. Men vi må jo også si at når vi ser på resultatet fra modellene, så er det disse tingene her vi ser. Og de modellene vi har i dag, de gir faktisk ikke noen sterke signaler på vind. Så varmere, ja. Våtere, ja. Villere, vi kan ikke si det ut fra de beregningene vi har i dag. Jeg synes med disse her tabloide. Ja, ja. Den var så sånn fin. Ja, den var veldig fin. Ja, men da skal vi lære det. Aldri skrive villere. Inntil videre, i hvert fall. Inntil videre. For dere skal fortsette å forske. Vi skal forske videre. Da, og så bare akkurat, Even, så sa du det der med at du har ikke sett på is. Altså, is, sånn at det kan jo skje ting med havnivå på grunn av det, ikke sant? Altså, Antarktis er jokeren i dette her stedet her. Det har... Det har vært mye i nyheten i år om nye publikasjoner som viser at det kan komme overraskelser med at Antarktis store ismengder glir ut. Det er ikke med i de beregningene som vi har vist, som vi oppgjør, men vi viser litt hvordan det går an å ta høyde for det også. Men det er fortsatt så uvisst, både på internasjonalt nivå og nasjonalt nivå, hvor mye det kan gi. Men det må folk gå og lese i denne rapporten, ikke sant? De fleste av dere har vel plukket den med allerede. Den ligger rundt omkring, og så skal Hans Olav Hyggen komme opp, og så skal de fire få en applaus. Dere skal også få noe sjokolade av oss, men det glemte jeg i farten. Men Hans Olav Hyggen, da vet du det. Du har 5 minutter maks, og du er ved med...